han ingenting om at jeg skulle introduseres via den hva skal jeg si, russiske nasjonalsangen, så jeg følte meg, hvordan skal jeg klare å hoppe til dette? Kan jeg ikke låne den? Nei, men du kan låne megafonen. René, alle vi fagorganiserte vet jo hvem du er. Men hun er vår dronning. Ja, men vi må kanskje, for dem som ikke er fagorganiserte, utfordre i vårt forbund, da. Jeg kan være andre. Jeg vil gjerne metal, og det er forskjellig, men. Altså, René, du det forbundsleder, vet du? Ja. I musikernes fellesorganisasjon! Hvor mange medlemmer er det i MFO? I forrige uke så var det 7311, tror jeg. Det er ikke 11, men det var 11. 7311. Nå har jeg fått sjekke bakken. Skal jeg sjekke i morgen? Sjekk i morgen. Vi trenger flere med på laget. Det er helt klart. Nå har jeg sittet og lyttet til denne musikken, og appellen holder jo nesten ikke. Men samtidig så er det musikken vi er her for å høre, så derfor skal jeg forholde meg i korthet. Kjære alle medmusikanter, sikkert noen her også, og musikkelskere, gratulerer med dagen. Kulturpolitikk de siste årene har vært preget av økte bevilgninger og positiv stemning. Det må jeg ærlig innrømme. Det har vært, selv med en del kamper som forbundsleder, så har det vært mye bra. Ja, det har faktisk gått så langt at budsjettkonferanser hos oss er blitt like stas som et plateslipp på 80-tallet. Og jeg tuller ikke, altså. Vi løper, vi ser hvor har penger kommet av denne bransjen. Etter min mening har det vært en god fest, særlig for konsertarrangører over det ganske land. Og det er bra. Dere vet like godt som meg at en god infrastruktur må til når vi skal ut på tur. Men vi skal da for pokker ha betalt vi også. Dere også. Vi som lager og fremfører musikken. Kunsten. Vi vil også kunne leve av dette på samme måte som festivalarrangørene, og som de faste ansatte musikerne i kulturinstitusjonene. Og jeg snakker selvfølgelig om dere som lever livet mye tøffere og mye mer usikkert. Kamerater, jeg har et budskap til dere. Nå er det deres tur. MFO setter nå inn musklene for å arbeide for at kunstnernes levekår skal bedres. Vi vet etter den siste kunstnerundersøkelsen at her sto det ikke bra nok til. Og vi håper det snart kommer en ny, så vi får se om det har endret seg noe. Vi mener nemlig at kunstnernes honorarsatser, de må økes. Og der må vi ha hjelp av konsertarrangørene også. For det er vi som ofte skal betale for musikerne. Og så må vi ha hjelp av musikerne, for musikerne må kreve å få betalt. Folketrygdens system for sykepenger må endres. Selvstendige næringsdrivende skal også ha rett på 100% sykepenger fra første sykedag. Vilkårene i folketrygdsloven kapittel 4 må endres. Kunstnerne må i langt større grad enn i dag få rett til dagpenger i arbeids- eller oppdragsløse perioder. Og det må etableres bedre pensjonsordninger for kunstnere. Og der er vi faktisk i ganske god dialog med politisk ledelse i Kulturdepartementet allerede. Vi håper at vi når fram til det. Dagens støtteordninger må bli mer fleksible. Ordningene må kunne tilpasses endringer i feltet på en rask måte. Og musikere, dere må stå sammen. Vi må stå sammen, vi må være enige om hva vi vil. For sammen
så skal vi få til et mer merkbart kulturløft også for dere. Nok om oss selv og våre egne navler her oppe I privilegierte nord. Først vil jeg sende noen tanker til faktisk våre kollegaer I det danske verdenomspennende land. Vi skal ikke så veldig mye lenger enn til resten av Norden og resten av Europa, så sliter kulturfeltet. Eller det kuttes? Og vi heldige her oppe I Norden. Jeg vet ikke om mange av dere har fått med dere I dag, men LO og Norsk Folkehjelp arrangerer I dag en innsamlingsaksjon. Årets 1. mai-aksjon støtter folks organisering og kamp for demokratisk styring og bærekraftig utnyttelse av ressursene. Til beste for hele samfunnet. Til dere som ikke har gitt, så vil jeg oppfordre dere til å gå inn på Norsk Folkehjelps hjemmesider og gi en liten slant til de som trenger det der ute mer enn oss. Jeg vil ønske alle en fortsatt strålende og musikalsk 1. mai-feiring. Selvfølgelig også takke for oppmerksomheten, og at dere kommer til å nyte konserten like godt som meg.